President, da Ida Mie valgte Fekjær psykiatriske senter i Hedalen, så var det fordi hun trengte tid og ro. Nå takker hun gården og nærheten til sauene for at hun er i gang med utdanning. Det å få være en del av fellesskapet, delta i gårdsdriften, kjenne på følelsen av tilhørighet, nytte og respekt, var avgjørende for at hun etter mange år med alvorlig sykdom og utenforskap i høst kunne pakke skolesekken. På Fekjær er deltakelse i gårdsdrift og dyrestell en naturlig del av behandlingen. Det gjør at alle føler seg sett og til nytte, samtidig som de blir fulgt opp av noen av landets fremste fagfolk. Det er nemlig ikke bare Ida Mie som velger Fekjær. Det gjør også fagfolk. Gjennom systematisk samarbeid med våre fremste fagmiljøer innen behandling, utdanning og forskning, har Fekjær blitt en ettertraktet institusjon og en populær arbeidsplass. Arbeiderpartiet og Senterpartiet ser ut til å glemme at de som trenger behandling er like forskjellige som de som ikke trenger behandling. Vi er ulike individer. Bare når vi slutter å behandle alle likt og ser den enkeltes behov, tar vi verdien av enkeltmennesket på alvor. Vi trenger alle i vårt samfunn, og vi skylder alle å gi muligheten til å lykkes. En viktig del av det å lykkes i en behandlingssituasjon er at du trives og ønsker å bli frisk. I løpet av livet er de aller fleste av oss innom helsevesenet. Det er viktig med en mangfoldig sektor med variasjon i behandlingstilbudet. Fekjær, Vangseter, Steffensrud og Røysundtunet er alle noen av de gode representantene vi har for mangfoldet av behandlingstilbud, og alle bidrar positivt i samfunnsregnskapet. Avviklingen av fritt behandlingsvalg bidrar til at sterke, viktige fagmiljøer forvitrer. For meg er det helt ufattelig at det er venstresidens vilje at bare de med god råd skal få velge. Når venstresiden nå fjerner retten til fritt å velge behandling på det offentliges regning, fratar de deg retten til innflytelse over eget liv når du er som mest sårbar. Høyre har med reformen løftet de som satt lengst nede ved det helsepolitiske bordet opp. Tenk at rusavhengige kunne velge behandlingssted. Det gir noen nye perspektiver til en gruppe som har vært ut og inn av det offentlige og ikke fått behandling som treffer.